har lyst til å si litt om krem, fordi jeg antar at det få som vet hva det Og først så det sånn at krem står for kreativt og mangfoldig arbeidsliv. Og det vi jobber etter disse inkluderende arbeidslivsavtalen. Grunnen til at det heter kreativt og mangfoldig arbeidsliv fordi at jeg har erfart selv gjennom mange mennesker og også mitt eget liv, at inkludering rett og slett ikke nok. Vi må gjøre noe mer, og vi må kanskje gjøre noe annet. Jeg tror på disse kreative kreftene, og jeg drives av en tro på at jeg kan bidra til å gjøre verden til et bedre sted. Og ved at jeg sier det, så det noen som allerede skjønner at jeg kanskje ikke helt riktig velbevart. Jeg det også, men jeg stor nok til å tro at verden kan flytte seg ved at enkeltpersoner engasjerer seg. Men hva det så luftslåssarkitekter og regnbomakere gjør da? Hovedoppgaven min å skape håp og tro på det som tilsynelatende ser umulig ut. Og vise de skjulte mulighetene som jeg vet eksisterer i alle regnbuens farger. I tillegg til det så må vi ha noe handling. Da må vi gjøre noe som viser at ved å ta i bruk andre typer ressurser, andre typer løsninger, så får vi til andre typer løsninger på problemet vi har slitt med til nå. Som for eksempel dette med at ungdom ikke fullfører videregående skole. Vi vet at tro kan flytte fjell, og veldig, veldig opptatt av å gi folk tilbake troa på seg selv og sine egne krefter. Vi har et motto som vi har snudd opp ned på, det kjenner dere kanskje igjen. Det heter du ser det ikke før du tror det. I stedet for i omvendt forstand, som sikkert de fleste har kjent med, hvor vi ikke tror det før vi ser det. Krem ble startet 12.12.2005 av meg. Det ikke en stiftelse, det et enkeltmannsforetak. I praksis så betyr det at jeg har gjeldt langt over hva jeg eier egentlig. Men grunnen til at jeg gjorde det var fordi jeg hadde jobbet mange år i sosialtjenesten med rehabilitering og kvalifisering av mennesker som faller ut. Gjennom det arbeidet så skjedde det noe med meg. Jeg opplevde en stor verdikonflikt på hva jeg tror på, hvordan jeg vil jobbe, og hvordan jeg kunne jobbe innenfor de eksisterende rammene. Det endte ganske katastrofalt med en veldig alvorlig beskjed om at jeg rett og slett ikke skulle jobbe mer. Og når jeg satt med den beskjeden, så var det noe som skjedde med meg. Og det kan dere sikkert forestille dere. Jeg rimelig hyper, og jeg jobber 16 timer i døgnet i hvert fall. Og når jeg da får beskjed om at jeg skal ta imot en uførepensjon fordi jeg ikke egner meg i arbeidsmarkedet, så det noe som skjer inni personen. Jeg brukte mange år på å sove og gå frem og tilbake til badkaret og leste en bok i ny og det. Og en av de var Prikken. Har du hørt om Løkke i Nærose? Og fantasiministeren og hele det andre fantastiske tinga de har fått til i Løkke i Nærose. Jeg fikk litt energi tilbake av den boka, nok til at jeg gikk ned og så på Erik Thorstvedt på TV, noe jeg ikke hadde gjort på veldig, veldig lang tid. Og jeg vet ikke om dere husker den serien, men det det gjorde med meg var at jeg tenkte at hvorfor heier vi ikke folk tilbake i arbeidslivet? Hvorfor det sånn at vi hele tiden pisker og krever? Det var starten på Krem. I dag så det en bedrift som jobber for bærekraftig sosialt entreprenørskap. Det betyr i praksis nye muligheter, nye håndverkere, nye koblinger, nye markeder og nye løsninger. Jeg vet ikke hvor mye dere vet om sosialt entreprenørskap, men det en litt annen form å drive business med på. Det nemlig en ansvarlig forretningsvirksomhet. Det betyr at målet om å gjøre verden til et bedre sted styrende framfor økonomien, altså økonomien på bunnlinja. Vi skal skape sosial verdi, og vi skal skape sosial innovasjon. Det betyr at vi et læringslaboratorie. Vi leker med ord, det hører dere. Fordi det viktig å lage noen nye ord hvis vi skal begynne å tenke annerledes enn det vi gjør allerede. I dette læringslaboratoriet så består det nå av 40 personer som alle vet hvordan det
og ikke ha en plass I arbeidslivet. De bruker denne arenan til å komme seg tilbake til jobb, og de driver med ulike kreative aktiviteter. Det betyr at uansett hva slags drømmer folk presenterer for meg, så realitetsorienterer jeg aldri. Det klarer de nemlig veldig godt selv. Å finne alle begrensningene folk ganske gode på. Vi oppdratt I god tro I Norge på at janteloven faktisk norsk. Det den ikke, for alle de som ikke visste det. Den dansk, men vi har valgt å adoptere den som sannhet. Jeg ser daglig hva det gjør å etterfølge drømmer framfor ting vi tror realistisk. For hvem vet egentlig da hva som mulig I en verden som så åpen som den verden vi lever I nå? Jeg tør I hvert fall ikke å dømme I henhold til realisme. Fordi at når det kommer en mann til meg og sier at han drømmer om å starte bilverksted for ungdom, fordi ungdom så innmari opptatt av bil, og de gjerne vil bruke tiden sin på å style disse bilene, og det en arena for sosialisering og det å bli en del av samfunnet, så kan ikke jeg si at jeg ikke noe tro på det, for jeg vet ingenting om bilstyling. Og nå ett år etterpå når jeg står hos dere, så det to kommuner som veldig gjerne vil ha dette prosjektet. Så tenk da, hvis jeg ikke hadde trodd på det I utgangspunktet. Og tenk hva det gjør med denne mannen, at hans idé faktisk blir akseptert. Han har vært sosialklient I 15 år, og har da I dag laget en prosjektplan av denne ideen. Hva med Notodden da? Vi hadde jo hørt et par ting om Notodden før vi kom hit. Av typen sånn trygdeby og råner I gata og mye bråk og narkotika og så videre. Det vet jo dere bedre enn meg. Jeg hadde hørt en del om det. Og så på en måte vår jobb å snu krise til kompetanse, sier vi. Og vi har en urokkelig tro på at det som tidligere har definert Notodden I negativ forstand, skal være ressursen til å definere Notodden I positiv forstand. Så når vi snakker om disse ungdommene som ikke en del av skolesystemet, så ønsker vi å drive entreprenørskap med de. Vi ønsker å få fram de ideene, kreftene, ressursene og talentene de har, og hjelpe til gjennom det å skape et bedre lokalsamfunn på Notodden. Samtidig så bidrar dette til fattigdomsbekjempelse, og det bidrar til personlig utvikling for de menneskene. Og kvalifisering, som igjen betyr å være en del av arbeid. Arbeid viktig for oss. Jeg lurer på om jeg skal gi ordet til Marco, fordi Marco et levende eksempel på hvordan det kan gå hvis du får fokus på ressurser.